Hallo Roar Seven, oh, willkommen zurück in den neuen Video. Oh, ich dog. Spielen wir Pro Clubs. Kill the Freed Off. Kill the Freed Off. Ja, bitch, fight me. I dag så har vi vært helt nyen på her retard-kanalen her. Og det er han... Henrik. Ifra... Lovung. Kan du starte hele kampen, Sigma? Når det var siste gang vi spiller Pro Clubs? I går. Nei, men på kanalen, idiot. Hey boy. Nei, faen. Nei, stoppen. Så, nå har vi kvite og rose drakta. Bra. Så episode 2 er... Ja, men da må du stå her, for da blir det mye mer diskusjon. Ja, episode 2 kom 2 år senere. Så teknisk sett må vi vente til 2023 for episode 3 da. Hæ? Det var 2 år til episode 2, det må være 3 år til episode 3 da. Oi, nå ble jeg plutselig offside. Hva faen er det du gjør på meg? Please ikke bare spreng gjennom og skåre og dør jeg. Nattemens nest først. Djordjevic. Man holder. Ok, Martin, jeg kommer. What the fuck er den keeperen som kommer ut der? Han. Nei, sier du det? Jeg fikk ikke med meg. Må du finne ut hva du skal gjøre? Ja, jeg prøv. Ok. Yes, Sigvart. Åh, Henrik. Ja, det var nært. Nå, nært. Ej, bare pissen lang. Jeg ser det. Oi, du presser. Ikke chip! Five-star wicket. Five-star wicket. Kan jeg ikke si at det der var en chip? Nei! Jo! Det gjør det litt verre, Martin. Ja, men jeg holdt inn alene for å bare psyk, og så bare, what? Yes. Martin! Nice. Ikke så nice. Cleared away, well away. Så keeper jeg ut med forrige, men ikke der. Jeg forstår ikke på det, keeperen her. Hvorfor er meg det? Ja, men tilbake. Ja. Må du... Skyt, Henrik! Det gikk for litt for langt. Åh! Corner! Faen, nå. Jeg har ikke klart på meg. Skyt, Sigvart! Ja, men du! Åh, du ikke spiller med deg hjemme, pist! Fuck! Han heter Kuken. Han er inne. Åh, er Kylling? Ja, hva heller skulle det da? Faen, hun sier det! Du har ikke sier det. Jo, bare iPad. Faen. Faen, men let's go! Jeg synes du skal spalle meg i stedet. Ja. Hvor er det? Emrik! Han er helt amin i Messi. Altså, det er det gøyeste jeg har sett. Det der er det verste jeg har sett. Det er det gøyeste navnet jeg har sett. Det er det dummeste navnet jeg har sett. Honestly, die. Bare dø. Han har vunnet så mange troféer. 6 mini Ballon d'Ors. Oh, yeah. And you got everyone back still them. It's a surprise. Oh, fy faen, det var så bra. Sigurd kom på en liten joke, og det var mye hengt stille. Det var ikke en joke, altså. Neida. Martin. Ja. Faen at du viser det. Jeg har den. Ah, nesten. Du har den. Ja. Åh, fuck. Åh, ja!
Oh! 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 Shit, Emre. Emrik! Tettenang. They're trying to dispossess him. Just a bit lax in possession. Fuck, you're really tired of it. Let's go! Not quite as clean cut as this one. And that has opened the scoring. 1-0 here. Palm. Half-time at 1-0. Perfect. Okay, let's go. And here we go, the referees. Whistle, and we're off for the second half. Yeah, over. Yeah, Emrik. Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting. Needs to be quick. Yeah, and it's going Spot with me. Emrik, då må ikke du færre og liksom ska gjerne og shit her. Du defensiv midtbane, så får du det røkket. Ja, men du helt med, ja. Ja, men jeg lang i ben. Se noe på bakgrunnen her, ikke Åh, det mulig. Yes, Emrik, 3-3. Bra. Nydelig. Stopper den med legende. Pace du lang. Du var Aid. Det var litt sånn der. Aid, ja. Det er nok det rette ordet. Good work, really, to read the intention of the pass. Ja. Bro, hvorfor faen skal alle brasse sparke meg i trynet i dag? Martin. Mm. Har du sett Anton som har fått det? Åh, jeg er så stygg. Very good, Emrik. Jeg skulle liksom være fetten, hva? Jeg sier at... Martin. Jeg skulle spalt på Martin. Emrik, da må du ro deg ned med de her vengløpene dine. Jeg skal ikke prøve. Oh my god. Du tappte nettopp mot den mini-Messi i duellet, Emrik. Jeg var jo langt bak her. Ikke bare Messi, men mini-Messi. Gitt. Du fortjener ikke når du råper alt. Nei. Han feiler vår å se på. Nei, det er 80 minutter nå. Mini-Messi, du må støtte your game, Martin. Det er fin passen. Suverent. Han prøvde faktisk å slå... Emrik! Emrik, nå er vi litt sånn exposed. Nå begynte jeg plutselig på Tiki Taco-opplegg. Hva er det for noe? Emrik! Really trying to use the full width of the pitch here to make some progress. Extra time. Få bort! Pressstoppet! All day! I'm a hero! Fuck. Ja, dere er over. Hit. Du, jeg kan vinne headinga. Martin, gå på løp. Jeg kan vinne headinga. Åh, enda, du har blitt opp. Jeg er glad det der, Bort.
Har vi hatt tre uavgjort? Nei, fire uavgjort bra nå. Du har fem, eller? Vi har fire poeng av uavgjort. Ok, let's go! 30 fucking meter er lov. Bare, ikke prøve nå. Alan Smith is with me, I'm delighted to say. The game has all the elements really to excite us, and I'm sure it will live up to the game. Yeah, thanks Martin. Looking forward to this. A nice quick start. Let's go. Vi forvirrer dem. Jeg får legge deg. Stopp. Nei! Fremmer ikke. McDonald. Fuck. Legget vårt, nettet vårt har vært så ustabilt det siste. Now we switch the point of attack here. Oh, fuck me. Det er tanken som teller. Hva skal jeg... Ja, ja. And it's gone out for a throw. Hva faen skal du sendte den ut til han før? Intercepted well. And back he goes to the goalkeeper. Faen, hva er dette det, liksom? Jeg er 200 meter som spiller han midt på tvøttet. Promising forward play from them again. Real chance to go in front. Henrik, hva er det du holder på med? Jeg går inn, så jeg prøver å generere fart. Jeg prøver å generere fart, sånn at han bare spurt inn i det. Spurt inn i det. Ja. Du må jo bruke styrken min til den. Jeg tror ikke han har så særlig med styrke, da. Hvor skal det i tillegg? Let's go! Skal ha det i påklubbs 1 i feg. Ja, Henrik, fuck, right, fuck, go. Martin, jeg går i bakgrunnen. Jeg går. Jeg var i hodegang. Jeg går til. Ja, ja. Let's go! Det var en big M hard iron. Jeg likte drakten litt. Oi. Advantage allowed here. He's blocked that well. Defender's done well here to clear the defense. He's given possession away here. Oh fuck, jeg har dårlig internett. Mikk, du vil bare skyte! Stop it! Det lagget! Det lagget! Det lagget! Ja, det lagget for meg også. Eller det er noe ikke sånn. Bro, det er ikke noe sammenheng. Det er nydelig! Ja, Sigurd. Åh! Hva keeper er det som gjør det der? Gode keeper. Jeg spør aldri om bak. Nei, faen. Henrik, knus. Da er det ikke som du er sånn hulk. Hulk, knus. Hulk smash. Hvorfor går du tilbake? Så han er retard. Han er tilbake, han er mulig til å se. Halftime. Halftime score. Martin, ja, Sigurd. Martin følger bare sprøyt ikke meg. Helvete, det var faen med på millimeter. Helvete kommentatoren sa, I think he was. Cox. Valenciaga. Cook. Offside. Ok, offside. Wow. Hvordan var ikke det offside? Jeg trodde det var offside, for at alt var så delayed.
Selv om jeg fann så mange. Åh, han er ene stopper, det er retard. Åh, my god. That's a lesson to anybody enduring a goal drought. Keep getting into the positions in the 18 yard, in the 6 yard box, and you will score. Oh! Hvorfor skal han stoppe før han tar en dørt? Ja, for han er fette retard. Fuck. Oh! Ja. Ok. Ja, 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 ja. Show. Hey! What? He's my... Give me... It's a good play to get the foot in and intercept. Ja, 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 ja. Sure. Good time. Ja, men da Martin var litt lange fram... Åh, fuck! Arie. Jeg vil bare skåle der for å se at jeg skal bare... Jeg har vel lagt fysisk langt innan. Har du lang? Emrik, nå er det veldig viktig at vi skårer et mål. Ja, ja, ja. Emrik. Fuck, nå er det sikkert av meg som har vært borte. Ja, det høres ikke bra ut. What? Emrik, du må ned. Jeg holder på, jeg er på vei. Fett nå. Fuck. Nei, jeg spurte ikke om barn. Skal jeg ha den? Nei. And now a throw in. Fuck. Jeg har noe her. He's confident with the ball at his feet, isn't he? Helvete. Might have been better going for power rather than placement for that effort. Hvis vi får en 10 uavgjort. Åh, faen! Feed it into the corner. Good work, really, to read the intention of the pass. Jordan, come now, hand ball, set me. Peace. Emrik. Oh, nice. Emrik! Valenciaga. Still 20 minutes to go. Oh, God, come on, look at that. Cox. Please, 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 ikke okay. Be messy. Valenciaga. Hvis han er god på frispark, liksom. Han var jo shit, så det er ikke bra. Nei! Au! Jeg ble RKO'd. Emrik, hvorfor skal du ut på vengen hele tiden? Jeg er ute og presser på vengen, og større på kobanen jeg har. Og så glemmer jeg meg av. Han blir jo dragback. Cox. Han blir jo dragback. Valenciaga. Jep. Han har blivit dragback, vi gjorde ingenting för att jag har brukt med det. Du bara tittar dig, jag kan fortsätta falla dig här. Det är fan en kolabalig grej. Ja. A chance to whip it in here. Jävla på poäng med inlägget. Went in a bit crudely, but the referee saw it and decided not to stop the game because they've still got the ball. Emrik! Fan, Emrik! Hey, du må jo være noe. Counting down towards the end of the 90 minutes. 9 minutes left. Excellent. Der. Nå mener jeg at det er, men det var ikke det. And the scenario remains the same, the one... Fett on your bed in there! And we're into the last 10 minutes. By the way, things are shaping up. It looks like the home team are gonna see this lead. Shut the fuck up, kommentator. Jeg bryr meg ikke. Martin.
now he wants to take them off. They're all free. They've got the corner, the ball's in the right end of the pitch for them. They can do several things. Oh, they can really work it. They've gone short with the corner. Oh! He will be furious with himself for such a poor pass. Please! The retard! Well, that's one of the easiest offside decisions of the match for the assistant. The coach is furious with the players because they seem to have the opposition on the back. Well, if they could have scored... Yeah, come on, Juventus, and they get fed offside. Yeah, but... ...very important in this match, but miles off. Fabio, you're beautiful to go. Oh, my hug it. Trubi, I'm just a Cook. Cook, yeah, uppi rava. Referee's had a good look and decided what he's seen from this period of play to add on 3 minutes. Here's McDonald. Oh, McDonald, go fete. Now Wozniak. Stayed on his feet and won the ball. Stop and happy me, li rava. Yeah, we are back ahead. We are back ahead. Fuck off. Fuck off. Fuck off. With the final whistle. Well, that's the end of the story. Almost some final. Yes. Tack för idag. Det var en bra video. Ja. Snackast.